bokomflingen og alt. Der er da min sin gamle stol. Og her bak har vi den gamle, gamle stolen. Og selve rommet er da her bak. Og her borte har vi senga. Ikke så det. TV med to høytalere. En stol med Michael Jackson hund på. En linsputa med. Og her borte har vi da selve PC-en. En hjemmebygd en av tenmenningen min. Og så klart har vi fullt rocket setup. Rocket Tiger Moose. Og så har vi Rocket Riders MK. MK tastatur. HP-skjerm. Andre er BenQ. Rocket Headset. Cave XTD. Spotify min. Skal se om vi klarer å høre lydene. Det var noe. En ting jeg glemte. Telefonen min. Rocket. Ja, det er en elgetelefon. Knust. Men det er en elge. Ja, nå skal vi teste lyden. Ja, Skype-lyden er ikke på fullt heller. Innmari bra. Ja, så. Sånn. Ja, Skype-en min. Ja. En spam-gruppe. Skype-en min er Expert Flame. Facebook. Ok, jeg synes det. Facebook, sånn kolon, G-filter. Og så heter bildet der. Det må jeg ikke huske. Der er fire bruker på sammen. Det er der privaten. Det er der privaten. Her har vi da Carrot Clock. Det er ikke helt veldig også en YouTuber. Hvis jeg vet hva den heter. Og her nede har vi It's Sad Play og CNC 9. Ja, det var det. Ja, jeg skal... Det er jo ikke første videoen jeg viser meg. Skal vi ta litt? Skal vi ta? Her er det. Jeg setter opp mitt. Ja, litt av det. Sånn. Ja, vi ses i neste episode. Ha det! Og ja, men det er en ting jeg glemte. Hunden. Han tenkte å komme opp den trappa der, ganske så snart. Kom der, Scott. Kom der. Ikke sette han ut på det. Nei. Kom hit. Kom hit. Du skal komme hit.
Där är de skön. Dvärgsnasen. Kolla! Ja, kom! Ganska liten. Sju år kanske. Sju år snart. Men så är han sju år. Så jag ska inte helt. Ja, man brukar kasta armen, men jag vet inte. Men, andra runda. Ska nog klara. Nu kan det gå. Ha det! Jag tar det. Okej, vi blir här. Okej. Jag ska få låta vara med på nästa video. Ha det!